Da denne kaféen startet opp, hadde man en aksjekapital på 100 000. Pengene ble brukt til å kjøpe inventar til kaféen, stoler, bord, kaffemaskin og så videre. Om man etter noen uker hadde solgt kaféen, ville man nok tapt penger. Verdien i selskapet var da ikke stort mer enn brukte inventarer. Men nå, et år senere, er det annerledes. Man har et stabilt kundegrunnlag, og selskapet går med overskudd. Vi har fått det i dag, ja. Jeg tror vi nærmer oss 4 000. Det lønner to personer i full stilling og en på deltid. Kafédriften skaper verdier. I dag er selskapet mer verdt enn da det startet. Verdien på et børsnotert selskap tilsvarer aksjekursen multiplisert med det antall aksjer selskapet har utstedt. 10 millioner aksjer med en aksjekurs på 50 kroner gir selskapet en teknisk verdi eller markedsverdi på 500 millioner. Men hvor ligger egentlig disse verdiene? For å finne frem til verdiene i et selskap, ser vi nærmere på disse to børsnoterte selskapene. Ekornes er en produksjonsbedrift som lager møbler, mest kjent for sitt produkt Stressless. Hver dag leveres det råvarer som tre, stoff, skruer og så videre til fabrikken. Inne i fabrikken blir dette til møbler. Møblene selges til varehus rundt om i verden. Ekornes har 6 fabrikker i Norge, hvorav 5 er på Nordvestlandet, der også hovedkontoret ligger. De har ca. 1500 ansatte og omsatte for ca. 2,5 milliard i 2009. De siste årene har man effektivisert produksjonen og gjort store investeringer i automatikk og roboter. I 1995 brukte man 8 timer på å lage en Stressless. I dag bruker man mindre enn 2. Mesteparten av Ekornes produksjon eksporteres til utlandet. Verdiene i Ekornes, sånn som en ser det på balansekonto og regnskapet, så er det synlig maskiner, utstyr og bygninger. Men de er egentlig ikke noe verdt uten at det er kompetanse til å utnytte det. Og den kompetansen ligger i de som arbeider i Ekornes, i fabrikkene, og de som arbeider med teknologisk utvikling i fabrikkene, produktutvikling og i markedsutvikling. Opera Software ASA er en kunnskapsbedrift. De utvikler nettlesere for PC-er og mobiltelefoner. Kundene er store selskap som Nokia, Sony Ericsson, Motorola, IBM og Nintendo. Operas nettlesere tilpasses og integreres i kundenes produkter. I dette markedet har de hard konkurranse fra blant annet Microsoft. Ideene til Opera oppsto i 1994 i et forskningsprosjekt for Telenor. De to gründerne gikk ut av Telenor og etablerte et eget aksjeselskap, Opera Software. De bygde seg gradvis opp, og tidlig var ambisjonen å bli børsnotert. Men man ventet bevisst med dette til selskapet hadde en god kundegruppe og akseptabel inntjening. For å kunne vokse videre var børsnotering nå et naturlig steg. I mars 2004 ble selskapet børsnotert. I 2005 omsatte man for 150 millioner, og 5 år senere var omsetningen nær 700 millioner, og antall medarbeidere mer enn doblet til ca. 760. Eierskapet er fordelt på ca. 2200 aksjonærer, hvorav 10% av disse er utenlandske. Verdien i Opera Software ligger hos de ansatte og deres kompetanse. Alle våre produkter blir utviklet av ren manpower, altså våre ansatte som programmerer våre software. Vi har ingen hjelp fra maskiner som kører om natten eller lignende. Når man utvikler et softwareprodukt til internettmarkedet, så må det være godt, og hvis det er godt, så vil folk begynne å bruke det. Så alt verdien over software ligger hos de ansatte og deres evner og kompetanse til å utvikle våre produkter.
Det er måten selskapet bruker sine ressurser på. Enten det er en trefreser eller en datatekniker som har stor betydning for verdiskapning. Inntjeningsevnen, det vil si evnen til å tjene penger, få overskudd i bedriften til nye investeringer og videreutvikling, det er verdiskapning. Gode resultater og tilliten til at resultatene i tiden som kommer vil være enda bedre, gjør at aksjekursen vil stige og selskapet blir mer verdt. Men hva betyr aksjekursen for selskapets daglige drift? Aksjekursen betyr ingenting for vår softwares daglige drift. Vi er hver dag opptatt av å utvikle så bra software som mulig og få det utbredt til så mange mennesker i verden som mulig. Investorene er sikkert veldig opptatt av kursen hver dag, men i Opera Software har vi en veldig langsiktig strategi som har innflytelse på hver daglig dag. Og vi er ganske sikre på at vi lykkes med vår langsiktige strategi. Gør vi det, så kommer aksjekursen også til å utvikle seg positivt, og så vil både aksjonærer og investorer og også ansatte være fornøyd på lang sikt. Et allmenn aksjeselskap har en gang utstedt aksjer, og nå bytter disse aksjene eiere stadig vekk på Oslo Børs. Aksjemarkedet på Oslo Børs er et annenhåndsmarked og fungerer som en slags auksjon. Hei, hei. Det var bildet. Ja. En kunstner selger sitt bilde. Eieren av bildet vil senere selge bildet videre. Han oppsøker en kunstauksjon som hjelper til med salget. 2-2 til nummer 10, 58. Takk skal du ha. Uansett hva bildet blir solgt for på auksjonen, så får ikke kunstneren noen penger. Den som eier bildet får hele salgssummen. Akkurat som en som selger aksjer på Oslo Børs får hele salgssummen. 6000 kroner er bytt. Og 6-4. 6-6. Og 6-8. Første gang. Andre gang. Om bildet på auksjonen selges for mye penger, har kunstneren vist at han eller hun leverer flotte bilder som markedet vil betale mye for. Og kunstneren kommer sannsynligvis til å kunne selge sitt neste bilde dyrere. Et selskap som leverer gode resultater år etter år viser også markedet at de skaper verdier. Aksjekursen stiger. 7000 kroner til 10,77. En analytiker jobber med å vurdere selskaper og markeder. Hva ser de på? Det en analytiker ser etter når han vurderer et selskap, det er om en aksje er et godt kjøp for investorer, eller om det ikke er et godt kjøp. Når vi skal da vurdere selskapet og hva som er riktig pris, er klart at fremtidsutsiktene blir viktige. En ting er hvor det selskapet står i dag, men det aller viktigste er selvfølgelig hvor tror vi selskapet kommer til å være i morgen. Først så skal man selvfølgelig alltid sette seg inn i regnskapene. Man må sørge for at man skjønner dem og satte seg inn i alt som er av både hovedtall og regnskapsnoter. Så må man se på produktet, og man må danne seg en oppfatning om dette er et bra produkt, om man tror dette er et produkt som er levedyktig og som kundene er villige til å betale for. Så må man sammenligne dette her med faktisk markedet. Altså, har vi et vekstmarked, har vi et fallende marked, har vi et døende marked? Og til slutt så må man også se på hva konkurrentene leverer. Målet er å finne de selskapene som vi mener er gode investeringsmuligheter for investorene. Og viktigste kriterier for det er å se om et selskap er underpriset i forhold til hva vi mener er den riktige verdien, eller om de er overpriset. I aksjemarkedet bruker man såkalte nøkkeltall for å kunne si noe om en aksje kan oppfattes å være overpriset, dyr eller billig. Et slikt tall som er mye brukt er PE. PE brukes som ett av flere vurderingskriterier, både i Norge og internasjonalt, og står for price, earnings, pris, fortjeneste. Gjennom å dele aksjekursen på fortjenesten per aksje, får man frem PE-tallet. I dette eksempelet ble PE-verdien 10. Med en PE-verdi på 10, har den tjent inn sin aksjekurs på 10 år. Det vil ta 10 år og forsvare den gitte aksjekursen. En høy PE-verdi er en høyt priset aksje med store forventninger,
og en lav PE-verdi er en lavt priset aksje med mindre forventninger. Når man vurderer et selskap er det mange hensyn å ta. Det er også faktorer som selskapet selv ikke har kontroll over, såkalte markedsspesifikke faktorer. Det kan være politiske beslutninger som tollavgifter, fiskekvoter og så videre. Rentenivå påvirker selskapets gjeld. Råvarepriser kan fordyre produksjonen. Transportkostnader kan gjøre produktene dyrere. Nasjonal lønnspolitikk kan gi dyrere produksjonskostnader. Trender, varene kan bli vanskeligere å selge. Den 11. september i 2001 ble USA rammet av den til da største terroristhandlingen noensinne. Investorer over hele verden, også i Norge, ble redde for konsekvensene og solgte aksjer. Kursene falt dramatisk. Krig, ustabilitet og naturkatastrofer i økonomisk viktige regioner, med for eksempel stor oljeutvinning som i Midtøsten, påvirker hele aksjemarkedet mer eller mindre. Grunnen til at aksjemarkedet blir påvirket av slike uforutsette hendelser, er at man ikke vet hva konsekvensene blir. I frykt for å tape penger vil mange investorer derfor selge aksjene sine. Kursene faller. Et globalt aksjemarked kjenner ingen geografiske grenser. Norge er ikke lenger et isolert aksjemarked. I dag er ulike markeder gjensidig avhengig av hverandre. Hendelser langt unna påvirker priser og selskap i Norge. Et selskaps verdi er knyttet til den fremtidige troen på selskapet. Å finne ut hvor verdiene er, og hvor mye et selskap er verdt til enhver tid, er en sammensatt og komplisert oppgave.